Slik fileterer du en ishavsrøye. Skjær et skrått snitt bak hodet, ned mot hodefinnen. Snu kniven og skjær vekk fileten langs med ryggraden. Snu fisken og gjør akkurat det samme på denne siden. Skjær vekk fiskebena langs bukhinnen og fjern den nederste fettranden. Trekk ut bena på midten av fisken med en liten tang. Behold skinnet på hvis fisken skal stekes, grilles eller bakes i ovn for å beholde saftigheten i fisken. God middag!